Siden Jans Academy åpnet skoleporten i januar år 2000, er det kull etter kull av gutter og jenter som ved hjelp av fadder i Norge har fått en mulighet til å få en utdannelse. Dette har de fått på en av Kisumos beste skoler, og denne muligheten er det mange som har brukt til å skaffe seg en god og trygg framtid for seg og sin familie. Kerim Beta har vi i prosjekt Gatebarn fulgt i mange år. Grunnen til det kommer vi snart tilbake til, men Karin har en helt spesiell plass i hjertet til en norsk kvinne ved navn Kete. Karin er født og oppvokst i byen Moroni. Hun er yngst i søskenflokken og har hele fem søstre og brødre. Da Karin var liten, døde faren. Moren hadde kun tilfeldige småjobber, og med ett ble livssituasjonen for den barnerike familien svært vanskelig. Moren gjorde det beste hun kunne for barna sine, men livet var tøft. Som 12-åring ble Kerim tatt med til Interfelks kontor i Kisumu. Hun var nemlig blant de heldige som fikk plass på Jans Academy. I 9 år gikk hun på skolene våre i Kisumu, og dette ble altså betalt av den norske fadderen Kete. Kerim var flink på skolen. Hun utdannet seg til lærer, blant annet på universitet, og hun jobbet noen år i skolen før hun i 2016 fikk den jobben hun har i dag. Nå jobber hun i skoleadministrasjonen på fylkesnivå i en del av Kenyas medier Homa Bay. Dette er en ettertraktet jobb, og du får ikke en slik stilling uten å være dyktig i faget. Noen av hennes arbeidsoppgaver er å passe på at områdets 110 private og 84 offentlige skoler utfører de oppgavene myndighetene pålegger dem. Og på den måten sikrer hun utdanningen til tusenvis av barn i Homa Bay. I tillegg har hun ansvar for fordelingen av nyansatte lærere til de ulike skolene. Når vi snakker med Karin på kontoret hennes, skinner det veldig tydelig gjennom hvor glad hun er for hjelpen hun har fått av prosjekt Gatebarn og vår søskenorganisasjon i Kenya, Interfelk. Gjennom Interfelk er jeg den jeg er i dag, sier hun blant annet. Men vi lar henne fortelle mer selv. I am so much grateful for Interfelk. I'm so much grateful for the sponsors, for the work that they did, because it's not an easy thing for somebody just to help a stranger like that. But through Interfelk, I have become who I am today. Yeah, the success of my success today is because of the journey that I went through. Karin er gift og har 2 barn. Dattera er den eldste av barna og går på skole. Lillebroren hennes er bare noen måneder gammel og en skikkelig sjarmklump og et naturlig senter i familien. Fremtiden ser lys ut for Karin og hennes familie nå. Sammen med sin fadder og Interfelk og prosjekt Gatebarn har Karin gått veien fra fattigdom og nød til en lys framtid for seg og sin familie. I want to thank my sponsor so much, Kate Toring, for being the best mom I've ever met. She has made me proud. I'm so much proud of her. I'm so much grateful, and I ask her to continue having that big heart. Yeah, thank you so much. Det er ikke bare Karin som er stolt av sin mor. Her hjemme sitter nemlig Kete og er veldig stolt av sin datter. Og vil gjerne se og høre siste nytt fra jenta hun har kjent siden 2004. Ja, jeg synes jo det har vært hyggelig at jeg har kjent en jente i Afrika da. Jeg må jo bare si det. At jeg liksom har spurt litt etter av sånn underveis da. Og ja, stikket til deg litt sånn innimellom. Ja. Så jeg synes det har vært litt dårlig. Ja. Jeg har Kirin, jeg er ikke sant? Ja. Jeg var på tur ned til Kisumu i 2002 og så hva Jan hadde bygd opp der nede. Og syntes det var et veldig fint prosjekt, og da fattet jeg interesse og fikk et fadderbarn. Ja, det startet med at jeg fikk julebrev og jeg fikk sommerbrev fra. Og etter hvert så ble det jo litt på Facebook og litt brever utenom og hadde litt hilsener og kontakter der.
Så jeg fikk følt henne opp, og når hun giftet seg og fikk barn, så var jo det veldig spennende, kan du si. Da ble jeg faktisk bestemor. Jeg ble mormor. Ja. Ja, absolutt. Jeg veldig stolt av den jenta. En tøff, tøff, tøff dame det har blitt. Det er jeg. Jeg har hatt veldig mye glede av å være fadder der nede, og nå har jeg fått et nytt fadderbarn, og jeg kan anbefale alle andre til å kanskje bli fadder. Og barna, de fleste barna der nede sender jo julebrev og julehilsener til sommeren, og kan følge litt med dem. Ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen. Vil du hjelpe et barn ut av fattigdom og nød? Slik Heta har hjulpet Kerin, er det bare å kontakte oss i prosjekt Gatebarn. Dessverre er det mange barn som venter på å få en fadder, og med det en vei til en bedre fremtid.